Og da har vi muligheten til å ønske velkommen tilbake igjen. 1-0 BX3. Forventa, Julian, men... Men, håpet for MyXMG, det ble litt forsterket i løpet av denne kampen her. Jeg synes, på tross at de ikke klarte kampen, på tross at de ble dyttet litt tilbake etter hvert, etter, en, etter at de fant tilbake en midgame litt, så sto de med nykta som kunne love til at de kan klare å ta en kamp. Ja, for det, altså, det er jo sånn sett, det er en tøff matchup å ha første runde også. Det går rett mot det som er en av toppfavorittene, som holdt på å ta det hele veien, men så de møtte jo, hvis noen husker tilbake fra vårsesongen, så møtte de jo Lions, heldigvis, i semifinalen. Så gikk jo videre til å vinne, til og med overbevisende i finalen, så det var litt jevnere nesten sånn sett i den semifinalen, når det ble 2-1 til Lions. Så det er et bra lag de går ut mot her i første runde, og og det å vise at de har mulighet til å nippe tilbake, jeg er enig i at det viser tegn på håp og styrke for meg, XMG. Det var også en veldig forsiktig early game også. Du tenker at det gikk over 10 minutter før first blade ble ut. Og sånn sett, det var kanskje, hvis det var et sted det virkelig begynte å skille seg ut, så var det kanskje i midlane, for jeg følte botlane, så gledde de å svare mye på den aggresjonen. De fikk til og med greid å sikre seg så vidt inn first blade, greid å utspille dem akkurat nok til å ta på nivå, og det er en bra botlane, kanskje Norges beste botlane. Det som er det, det skal burn lines. Nei, det er definitivt dem to som slåss om titelen mellom hverandre. Ja. Men midlane straffes hele veien. Lulu er jo ment sånn sett til å bli, ha mulighet til å bli pushet i Norana, men han gikk, og Ignite ønsket muligheten også til å slåss tilbake direkte aggressivt. Klart ikke det mot TVT. Nei. Men TVT ble plukket av tidlig i begge de to første store teamfightsene. Nettopp det gjorde at MyXMG klarte å holde seg i det. Klarte å faktisk vinne to fine teamfights. Klarte med det ikke dessverre å ta noen dragons. Klarte ikke å få noe nevntverdig med towers. Eller, men klarte å få en litt grann av goldleaden som BX3 bygde seg opp i starten. Ja, det kanskje går litt tilbake på at BX3... Kanskje de andre lagene i hvert fall, å, som ser over, kanskje får litt smakende prøve å se an hvordan egentlig er BX3 for kommende sesong, så får litt følelsen av at, ok, BX3, ikke så krisp på det som er tidlige teamfights. Kanskje ikke. Kanskje men, det er mulighet til å sette. Men tidlig sesongen, kanskje det her er konkurranseformen som er på vei å kjøres inn igjen i starten. Det kan godt være du rett i. Vi søker mot det som skal bli kamp nummer to, selvfølgelig, for å bringe moroa rett videre, og vi er rett tilbake gang igjen. Rent med tanke på komposisjonen, forventer du å se noe av det samme når MXMG går over på Blueside? Noe annet vil egentlig overraske meg. Det virker som det var styrken til MXMG. Det virker som det, de er ganske flinke på det å komme inn med overraskende momenter. Spesielt hvis BX3 har noen carry sitter posisjon. Vi ser de samme bandsene spiller sine kampen her. Tryndamere, Benna ut for Speed. Selvfølgelig, Skarner, det er en av de. Bare fordi at det er Skarner som er ganske sterk i patchen her, vil noen tørre å påpeke. Der har du fordelen av at nå Skarner må bannes ut fra BX3, fordi det, plutselig de ikke på blusa lenger, har ikke muligheten til å velge ut det du anser som OP. Skarner er helt enig med dem at det fortsatt står der oppe på bølgelengde. Det vi så forrige gang var Fjora og Gangplank bannet ut. Jeg vet ikke om det er de har direkte gjort etterforskning på Slemp, for å se om det er Champions han har spilt mye. Kanskje han digger Fjora? Kanskje. Fordi at de bannet ut gjør meg sint. Vet du at du digger Fjora? Jeg digger Fjora. Du spiller veldig mye Fjora. Så du faker du spilt Fjora, for eksempel. Så gitt et litt øyeblikk og glimt innom Reddit. Ja, samme bandsa for dem, ifsett. Stor forskjell. Det her gangen i Irelia, rett og på slemp. Og det har jo vært Speed sitt go-to veldig lenge. Og hvis jeg tror ikke er til stede, Irelia står helt der oppe. Så er spørsmålet hva slags matchup du ønsker da, i stedet for. Vi ser Kalista er åpen fortsatt. Og der sier BX3. Og noen er villige til å gi oss det her en gang til. Veldig interessant. Tar den gjerne. Og det var det som funket kanskje best. Det å split pushing funket veldig bra for BX3. Det var det som gjorde at på tross av at de tappte noen litt kjipe teamfights i midgamen, så vant de ut til slutt. Fikk objectives, fikk towers og fikk split pushing til speed. Åpnet jo for all mulig verdens av muligheter, rett og slett. Gjør det absolutt. Så nå ser de da videre. Tenke nøye seg mellom her. Det hadde ikke overrasket meg så mye hvis de gjorde det samme. Lee Sin, faktisk. Så skal gå ut i jungeren. Proxy skal prøve seg litt mer aggressivt til verks denne gangen. Lifting er kjent for å ikke spille veldig mye Lee Sin, sånn sett. Men du har jo muligheten til å matche tempoet, jeg vil si Elise også, gjør en god jobb med å nå mye av det tempoet som Lee Sin kan bringe på banen. Begynn til Brown her. Ja, Axis gjorde faktisk en veldig fin kamp. Ja, han viser veldig godt fram på Brown i og for seg. Spesielt også fordi at de valgte jo ganske mange fights i jungle.
Og når det blir veldig tett mellom buskene, så det greit å ha det skjoldet til De Brown til å hjelpe til. Ja, det har du helt rett i. Det hadde ikke overrasket meg så mye heller hvis vi så en Jinx på nytt igjen fra Donzie. Det å ha Donzie på en Harpy Carry er jeg fan av, for det er noe om at du må prøve å matche de teamfightsa, og prøve å gi et svar på BX3, for enten så kan du bestemme for å nå dem individuelt, der du prøver å straffe dem i lanes, men det er vanskelig mot BX3. Spesielt nå når Tivity skal få lov til å velge sitt matchup sist. Sett den beste spilleren inne på det siste valget, så han kan counterpicke. Meget smart. Jeg liker det veldig godt, måten de legger det opp på her. Skjønn valgt ut. Skjønn valgt opp. Jeg har ikke sett Speed spille veldig mye skjønn før, men meget populær i metaen selvfølgelig skjønn. Så det her er... Jeg tror på at skjønn kan vise seg godt fram i Speed sine hender. Igjen, Donzie leker med hjertet mitt. Leker med hjertet ditt. Sitt her og... kose seg med Mordekaiser. Du har virkelig lyst til å se Mordekaiser? Jeg har virkelig ikke lyst til å se Mordekaiser. Nei, jeg har ikke lyst til å se. Jeg har lyst til å se Dragon hjelpe MyXMG til å pushe ned tårnet. Jeg må innrømme at jeg er ikke helt solgt. Selv om det å ha en egen drage... Ok, det er kult da. Det er sånn How to Train My Dragon LoL Edition. Jo. Men nå er det Adekari som må velges ut. Og hvis du da har en Adekari som Morde, der hvis du går for mye items inn mot det, så skal du da på det tredje basic attacket når du plukker passiven. Bare... Ja, det er ikke en passiv sånn sett, det er en ability, men bare smelte den personen du treffet av. Nei, jeg er ikke en fan. Nei, jeg kan skjønne at det er kanskje 300%? Ikke det mest exciting. Nei, herregud. Det er så sinnssykt mye damage. Det er litt som nye Darius, der jeg bare rister på hodet og ser Rito, please. Unntan at han bare får tilbake alle livene sine i tillegg. Ja, det er jo noe med det. Maks 30%? Ja, bare maks 30% av livene mine tilbake igjen, om jeg treffer to targets med Q. Ja vel. Decimate me. Jeg vil heldigvis fortsatt 10 på en patchen her, tror jeg, men de ligger opp. Ble det ikke opp til 15? Nei, det ble kanskje ned til 10, men det er fortsatt maks 30. Nei, det var motsatt. Det er opp til 15 og maks 30. Jeg lurer på om det er public test stream. Det kan være, men i 5-16 så er jeg ganske sikker på at det ble satt opp til 15% med 30% fortsatt maksimum. Nei, det er nok en champion vi kommer til å få se. Ikke om, jeg vet ikke, forhåpentligvis snart, for det er en champion man ser virker som ganske sterk. Og her kan pikse han ned. Det her må jeg si en veldig interessant midlane, for her går de. De har gått full Korea, eller full LCS kan man også si. For LCS går også full Korea når de har muligheten. Victor mot Azir. Jeg har ikke sett TVT spill veldig mye, jeg sier. Det lille jeg har sett, ikke helt opp på nivå med det jeg liker å se av TVT til vanlig, sånn sett. Og Victor er jo like farlig, nesten uansett. Space er også, har jeg ikke sett spill veldig mye Victor, egentlig. Men den latterlige avveidemmelsen du kan få ut, du er ganske mobil etter hvert som du får buffet fra kornen din med å ha speedbonus på Q. Det er en fin champion. Du har muligheten til å zone av enkelte deler. Jeg er fan av Victor, sånn sett, inn i en direkte 5-5. Men nå, Lee Sin, fikk jo også en bitteliten buff på seg, Lee Sin, med at nå gjør, når du får ulten din av, så gjør det prosentvis health damage. Du har muligheten til å gjøre litt mer damage på høy health, eller champion, så det vil jo nesten både Thresh, i hvert fall Elise, og Shen være, så absolutt. Så det er litt ikke, mer mulighet. Eller jeg skjønner det, men ikke som ekstremt mye på support da, ikke sant? Nei, det blir liksom ikke, du har rett. Det men ikke, det hjelper Lee Sin i hvert fall, for at han er en sånn som faller ekstremt av. Nå har du en slags teoretisk mulighet for å få av en insekk og faktisk gjøre mye damage på enkelte targets. Og hvis du da greier å samle det sammen med også ha med en Victor som greier å brenne av mye AOE damage, kanskje i samme øyeblikk. Da kan det plutselig være mange som har dødd før. Wombo-combo. Det som kanskje er mest interessant sånn sett med... Måten MyXMG har byttet om strategien sin på her er nettopp topplane. At de har sett slem på en helt annen type champion. Dette gangen er det han som skal ha muligheten til å prøve å være den som splitpusher veldig effektivt. Prøve å få en liten edge også i lane mot Shen. Men Shen ble vært inn som et counter-matchup for Speed. Ja, det ble det. Så jeg er spent på hvor godt forberedt han er på å ta den andre rollen. Det her er jo ikke det, er ikke det samme splitpushinga som vi ser Speed liker så godt. Vi får se om slem klarer å... Nei, du har jo noe dobbelt global, som er det Shen er virkelig god med. Så du har mulighet til å hoppe deg ned for teamfights. Men du har helt rett. Vanligvis med Speed så er vi vant til å se en sånn som i forrige game, der han er alene når de fire gutta er og dytter rundt omkring. Han timer det jo godt, men hvor han er å pushe en lane når de andre er og prøver å slåss denne gangen. Du kan få teleport advantage med at du har muligheten til å hoppe to steder på kartet på samme tid. Og sånn sett kan du fortsatt bli en split push slags trussel, selv om du er definitivt designet. Mindre han bygger veldig annerledes, så han definitivt designer rundt å være sterkest i teamfights. Tånt av et par tre targets. Og så har han den der ekstremt lange relativity, som skal være den som gjør mest damage late game, uten at det er noe tvil om det lenger. Ja, ja. Så det er mye her den gangen her som er i hånden av hendene til relativity, for det var ikke mye
pil rundt seg eller tilsvarende. Det ikke en Aziri som har muligheten til å bare bakover, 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 damage, damage, damage. Men hadde han nødt til å holde seg selv i livet og gjøre av mye long range damage. Så TBT, jeg vil definitivt si at det er mye som BX3 har satt på kappa til sin stjernespillere. Det er faktisk siste kamp som han likte å være litt inn i fronten, eller være litt frem på, ikke sitte bak og bare vente og gjøre damage. Kom inn, og det kan man jo også absolutt, du kan snu en fight ganske fort med Azirult og bare reposisjonere hele fighten, gjøre sånn at MIXMG rett og slett ikke får gjort det de har lyst til å gjøre. Blokkert av. Og det er jo sånn TVT, når han vet at han har et ferdighetsnivå som er langt over nesten samtlige medlemmer på det andre laget, hvis han da får muligheten til å se han de øyeblikkene og reagere raskere på dem, så elsker han å være på de type champions som kan vinne games alene. Han er ikke full hot-tricks, sånn som vi ser, eksempel, ser fra Nyx, der han går på en champion som har muligheten til å carry helt alene, der han kan ha muligheten til å base ham, da Katarina har skjedd å gå på Aris, skjedd å gå på den type champion som har muligheten til å få de picks han trengs for å virkelig bare rulle ned over hele laget. Men Azir, spent valg av TVT, litt konservativt, men jeg liker det. Mm. Vi ser om sommerfull av solo queue. Oi. Du har jo en gitar hjemme. Har du kanskje lyst til å ta noen toner og finne fram en melodi? Jeg har faktisk forberedt litt når Lions skal i gang, men den sangen skal jeg spare, hendelsvis til Lions spiller sin kamp på CG i morgen. Ja, sent på. Også veldig spennende. Ja. Men vi, the loading screen. Endelig. Tilbake igjen. 2-0 er det BX3 står og ser imot. Det er klart det målet deres. Det var det lenge før de kom inn i kampen, når de så tabellen og så, ok, vi har første kamp på livesending. Selvfølgelig skal vi ta 2-0 i kampen mot Mavericks. De anser seg selv med sterkere lag. Ikke helt overbevisende game 1, men nok til å ta med seg den første seieren. Nå gjelder det bare virkelig få vise seg fram i kamp nummer 2. Skal ikke se bort ifra at de rett og slett sier at ok, vet du hva, den første kampen var ikke bra nok. Chop, chop, chop. Og så viser de en veldig overbevisende kamp nummer 2. Det er ofte man ser spesielt siden den første kampen. Ikke sant? Nervene vil alltid være litt grann der, selv om det er laget man anser seg bedre enn. Så. Men like måten de prøvde å kjøre spillestil rundt for BX3, definitivt prøvde å finne sin plass, der de prøver å se etter de øyeblikkene der de kan, hvor kan de pushe, hvor kan de jobbe sammen for å få inn world control. Double side stone for å få muligheten å virkelig prøve å dytte inn den fordelen. Alltid se mot hvor de kan plukke av det neste for å gå mot hvilket mål. Jeg er veldig fan av spillestilen de har prøvd å lage rundt seg her, BX3. Selv om de absolutt legger laget sitt opp mot det som de synes er sin styrke, og gjør det bra i lanes. Ser alle lagene veldig flinke til å spamme det at de er level 5 mastery. Det er så klart svært riktig. For de som kan det, vel å merke. Det var ikke alle her som var level 5. Det er litt flaut. Det er litt flaut. Ja, det sier jo litt om mengden du har lagt inn, sånn sett. Det kan jeg være med på. Sånn sett, det som er synd er at vi vil aldri se det spamma i LCS. Fordi de spiller jo på... Tricket ble denne, ja. Ups, da vet du ikke lenger hvor det skal egentlig foregå. Det er nesten likt når de gikk tilbake inn igjen for å få inn en ny ward. Har fortsatt flere wards de kunne lagt ut her. Det var kun Chris Kjetta og Big Fat & Black som lå igjen der, så... Men der kanskje de bare tror at det samme kommer til å skje om og om igjen, og da blir det jo i hvert fall fløyt. Kan man si. Hvis plutselig 5 wards blir denia, 5 tigger blir delet ut, og... Det var jo sånn sett veldig interessant at vi fikk se et lane swap game igjen. Ja. Og de ønsket å sette det på. Og så ble det svart heldigvis med hvordan de så det. Prøvde å basere ut. Jeg vil ikke si at nødvendigvis MyXG falt noe bakpå gjennom laneswappet i og for seg. Jeg vil si at de svarte ganske greit på det. Kanskje BX3 de fikk endt opp til slutt med å få dyttet seg tilbake fordi Proxy bestemte seg for at jeg skal midlane for å prøve å se om jeg ikke kan harasse ut TVT. Det fungerte ikke helt fordi TVT fikk den ledelsen uansett. Selv om han brant den første flashen med en gang. Og det her midlane da. Her tror jeg er mye bestemmelse. Ingen laneswap i gangen her. Standard 2v2 lanes, og jeg tror det er i favor BX3. Men her kom den, så tror jeg absolutt det. Brown Lucian, mye muligheter sånn sett, men Big Fat & Black på Kalista. Og hvis det velger siste gang. Jeg er redd for mørket. Jeg vet ikke om jeg er så redd for store feite ting, men mørket er definitivt ganske redd for. Og da er det opp til dem. Hvor de ønsker helt standard oppsett i og for seg. Det er veldig ferdig, Big Fat & Black og Quickset bot. Ja, de startet jo Jungle Camp, så de får jo begynne å få trua med en gang. Det er så herre Quickset, den ser jo det de ønsker å få av den aller første defensivt som treffer rett på oss, og da får av en kjempechunk, kanskje burn and flash, og sånn da en kjempemiddel i lane, men jeg er fornøyd med hvordan det gikk fram her og noe også. MyFNG, vi straffet litt da for ikke å være med og ta en camp, og sånn sett
helt unødig at han skal bli grebet ut og svare tilbake. Jeg har ikke så mye å si selvfølgelig, CS'en går over allikevel. Men det var en viss potensial der. Ja. Merkelig, de så vel, en komme da, for de var jo veldig klare for å dodge med en gang. De så Big Fat and Black beveger seg inn i den brushen. Absolutt. Når de så level 2 også, begynner de å nærme seg utgjørende da. Da vet hvordan de skal spille rundt, det er veldig bra. Det er midlane her, det der er spent på hvordan de gjør. For det er den største forskjellen var sist gang på MyXNG. De ble dyttet tilbake. Ser altså, Azir er jo så absolutt en av de champions som har muligheter. Også i det matchupet her, til å straffe veldig hardt på en spiller som ikke greier å holde seg unna. Ta mye poke, få en CS lead. Bli dyttet tilbake, må recalle det. Tilsvarende. Veldig spennende at han har Ghost her på Victor. Jeg er ikke nødvendigvis imot å gå Ghost på noe som helst vis. Det er jo opp til dem, da. Så allerede at TVT begynner å bygge opp en liten en CS-lead. Det er bare et par waves har løpt forbi. Og det, ja. TVT, han kan lese det tingene sine. Det tror jeg vi kan si ganske greit. Ja, hvis du er challenger, så antar jeg. Men jeg håper i hvert fall, for guds skyld, at challengeren er ganske OK, om du sier det på den måten. Så jeg får klare å treffe en canyon min i løpet av kampen, så... Ja, du vet jo hva TVT ville sagt hvis han ikke greier å treffe alle hestene, han ville sagt «Nei, så jævlig!» Til med navnet ut enda litt mer. Ja, det vet jeg ikke om han skal ta på lufta eller si på lufta, men... Nei, jeg kan ikke prøve å etterligne. Nei, det er lov å prøve. Hvis du har lyst til å quickset, for eksempel, kanskje ikke så langt unna din dialekt før du skal prøve å etterligne. Mm. Mm. Jeg holder meg for god for det. Til nå. Dag 1. Fire fine folk her som prøver seg på MyXNG. Spennende av speed foran. Ganske god trade til å ligge foran her i og for seg. Nå kommer det en gank opp her også, og da kan det hende... Jeg vet ikke, flasher. Du har flasher siden her, Slemp, men da spørsmålet hvordan skal du ta i minutt? Der, ja. Vente såpass lenge til kokunen går av før han da forsvinner. Det er godt tenkt å slempe. Men flashen ble i burnout, det var... Absolutt det som er målet. Mm. Få med kill i tillegg, så det er så klart kjempebonus. Men det er ikke noe man må forvente. Og her er Proxy da. Jeg tror lurer på han. Jeg er forberedt på at han er her, BX3. Prøv å se etter en hook, og Proxy venter på seg der. Det var han åpnet inn, og da Proxy. Nå får jeg skynda med en eneste gang. Det er ikke helt nok, så er det sånn. Nå dømmer den inn. Det er første gang. Over på Lee sin til og med. Det er, Proxy. Altså, det her er litt i randet motsatt av det som skjedde sist. Proxy brukte ganske mye tid i lane sist kamp. Endte om han havnet litt bakpå. Jeg tror vi kommer til å se en helt annen enn noe som allerede har plukket opp et kill så tidlig, som kan booste gullandet seg til grann. Og det er jo en av de største utfordringene når du spiller Lee Sin. Du er nesten nødt til å komme deg litt foran for å prøve å ta kun... Altså, du kan vinne de duellene du ser etter å ta. Powder her av BX3. Han er klar for slett. Ja, skjer en oppsikt stønn av, men det er ikke helt nok damage. Da er jo til og med lifting nødt til å være forsiktig, så unødig bruk av tid. Få dyttet slem tilbake fra Xbox Wave, men det er omtrent det han fikk ut av det. Jeg tror det er mye junglinga. Det han fikk ut av det, norsk språk, altså. Wow. Wow. Oh, wow. Du sa. Ja, det gjør jeg vel. Nei, jeg vet det. Det var ikke helt min tiltekte mening. Lifting. Jeg liker at han er med å prøve seg og se rundt. Han har jo fått en ledelse nå til topplaneren sin i forkant, så jeg vil jo si at han har hatt en slags suksess på det. Ikke like stor som Proxy gjorde for seg, men definitivt skal jeg da prøve seg. Nå har Proxy fått lov til å ha muligheten da, til å gå inn, lov til å få awards, gode awards til og med, få lifting, så de nå vet bevegelsene. Det er akkurat sånne ting jeg elsker fra jungler da. Snik seg med inn, få lagt ut gode awards, begynn å få kontroll. Så tar man det helt derifra. Nesten nøyaktig samme timing på Katt i BX3 går inn på den første dragen. Men denne gangen så har MyXNG litt bedre vision, og når spesielt... Jo, men Proxy han ble nettopp... Ja, det chunket ned, men de vet det. Alle sammen... Ja, det er jo sant. Men du ser Rainstacksene som bygger seg opp. Det er vanskelig å stjæle de dragene. Du må nesten dytte dem av dragen. Smart av Quickset og trekke seg den veien ut. Her kommer det til å legge litt ut. Ja, han skal prøve da. Det er ikke sjans for Proxy å prøve å hoppe seg på. Så den er gratis. Han er noe dosi. Nesten så litt langt stemme. Slempe! Tipe inn bak linja. Ja, det er ikke dårlig punkt, for du hadde det fra tidligere. Da får du en gang beatfacken der. Prøve seg unna! Han får litt enda på det også. Ingen reset der for Slemp. Med mindre han får flashen fram da på tidligere, og greier å trekke seg unna også. Plopsi! Siden guden som plutselig har bestemt seg for å dukke opp her i game nummer 2. Kjempestart for MyXMG, og det er strålende. 4-0 etter 7,5 minutt. Når sist vi ikke så et kill for 10. Dette er en helt annen tempo.
flott teleport også, at de har den. Må du si, går tilbake igjen. Når Proxy var inne også, la ned wards dypt, få Vision, ser lys på veien seg ned. Slemp var så klar for å hoppe rett inn på muligheten sin der. Hoppa på det, 1 kill og 2 assist for han. Det er mye gull. Det er mye gull, og det er verdien av wards, ikke bare Vision, men også inn de stedene du kan tepe inn. Ja, lær i dag, gutta og jenta som ser på. Wards. Equals kills. Og det er Proxy sitt. Han som fikk hele, egentlig, den fighten på sin skulder. Jeg føler at når vi har nevnt Proxy så mye, så kan vi gjøre det lite. Proxy, Proxy, Proxy. Bare for å understreke litt ekstra, siden jeg snakket mye om det nå. Proxy, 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 Proxy. Veldig fan. Han var jo faktisk interessant nok en av dem som kom inn ganske sent i det laget her. Ble byttet inn underveis i forrige sesong, Proxy. Til det man kunne se, var ikke det et lag som tok av helt sånn sett, men nå har han greid å fått av det som Lee Sin akkurat søker å gjøre tidlige teamfights. Får med en gulldelse vis-a-vis motstanderen. Han har 700 gull på lifting. Nesten en hel sidestone. Nå kan da bare søke videre hvor enn han ønsker. Jeg håper nå at han kommer til å se rett mot å bevege seg videre inn i jungelen til lifting. Prøv å tro han, vær med. Og her er det da det som er utfordringen i at ja, Space, han har holdt seg jevn i forhold til Tivity. Men jeg lurer på om de føler en litt sånn frykt mot å bevege seg i nærheten av Tivity sin vein. Ja, og det var også litt det som skjedde sist kamp på. Det var den ene gangen Proxy prøvde å gå inn og få en gank. Men det mot Tivity som følte med. Ja, nå er det dobbelt skrømmer her. Speed går veldig lav i det slemt prøve å få med han. Lifting blir tvunget unna, men her er det Tivity som er den nærmeste personen også. Skal du helt dø da? Åh! Så vidt jo akkurat en... Det er pent lifting. Wow. Det er pent lifting. Å holde seg livet der, det er rett og slett ren skill. Ja, og Speed faktisk kom seg unna da når Slemp innså først. Da kom seg unna, så da prøvde å springe ned for å se om han ikke kunne hjelpe det hvis det skulle bli en teamfight utenom. Men Proxy, han fortsetter da å utnytte det som er ledelsen sin. Og jeg skulle ønske han nå satt begge beina godt planta i motstand sin unge. Space har begynt å snu tilbake og bestemme seg for at han kan harasse tilbake også. Tok mye skade der, TVT. Det er bra. Det er jo sånn når du får da augmenta og får upgraden på hexcoren din, da får du mye bedre clear, da kan ikke Azir dytt inn i deg like lett lenger. Da får du mer mulighet til å begynne å springe rundt selv også. Trevor Henry. Fortsett å pushe inn i tårnet, for pushet det er det han gjør. Jeg får litt sånn my lady-følelse av navnet Trevor Henry. Trevor Henry? Jeg får litt den, hva er det hatten heter igjen? Fedora? Ja, jeg får litt sånn følelse av Trevor Henry. Men nei, det kan være at Morten Kjelserud ikke satt så fint at vi kalt Speed for Fedora, men ja. Vi får prøve å ha det gøy så lenge vi er i miljøet, og så kastes ut med en stol slengt i ansiktet. Men jeg skal jo ønske så på det. Speed? Han har greid å holde seg med en ganske grei CS-lead sånn vis-a-vis slemp, og han har ikke dødd heller alene i matchupet, så han har definitivt holdt jobben sin for seg, men han var den ene som ikke følte etter ned når teamfighten faktisk foregikk. Jeg lurer på han akkurat ikke, ja, han var ikke level 6, tenker man, så han hadde ikke Stand United helt klar på det punktet. Men det er nå han begynner å se etter mulighet til å gi global plays, spesielt når teleporten er på begge to, da det er han som har muligheten til å være der først, når det er meget jevnt i fight. Så jeg tror vi kommer til å se i løpet av de neste, kanskje til og med før dragen begynner å skje nå. Da kommer han til å se etter å være med og virkelig prøve å avgjøre en liten teamfight med The Place, var det du kalte det. The Place. Norskast. Hashed imot ut TM. Trademark Norskast. Soon. Never. Vokse da. Prøvde å se mot til botlane her for å se om han ikke kunne skape et eller annet, men ikke helt mulig på de sånn sett. Kom se gjennom. Da leker man videre. Botlane har kommet der i... Det er dypt noen proxy. Få vision. Botlane har vært mye ro nå etter den tidlige killet til MyXMG. Og det er ikke det man helt forventet av en sånn type lane, men BX3 og Big Fat har akkurat innsett at ok, her søker vi egentlig ikke da lenger å gå for trades, for nå er vi litt bak, har vært en stund på gull. Det er en liten differanse, ikke den største, men kanskje nok til de innser at ok, vi ønsker egentlig ikke å dykte av hardt før vi kan ta en litt større teamfight på tanke av det. Men lifting, han er med og ser, quickset. Starten ut bra, og Axis ligger helt å stoppe han dessverre. Lifting vitt seg så vidt frem også der. Fordi han stoppet frem, så... Men vet han av det. Det blir litt mentalitetsendring i botten når det ikke er Jinx med deg, men faktisk en... Ikke sånn hypercarry som Jinx, men en dusje. Og her da, skal vi se, det er en flash fra en quickset. Går ikke helt til første, men det skal vel kanskje være nok quickset. Skal du treffe frem? Axis dessverre, men det er nok til å få King og likevel Lifting.
Axis, han kommer flashen også til Axis. Don't see Axis, begge to med flashen ut. Kun for Quickset sin. Det er en ære å se en... Jeg tror han faktisk fra Troms også. Eller han fra Bodø, men nordlending uansett. I fullt mulig, sier han. Hvis han ikke fra Tromsø, så blir det ikke totalt en nordlending. Du vil det? Bodø innenfor? Du er ikke sørlending hvis du er fra Bodø? Så lenge man kan definere alt sør for Trondheim som Sør-Norge, så er jeg fornøyd. Ok. Ja. Ja, båttårnet går ned. Vi kan ha en Black Pink Quickset sikre den etter å ha pushet tilbake både Axis og... Første tårnet i kampen som faller ned, og det falt der. Ventet ut kanskje at det var mot midlane, tidligvis vi skulle si, å få inn en virkelig ledelse, men han har ikke greid å dytte inn hardere. Med båttårnet i nasen fall, så ser jeg mot draget på nytt igjen. Sånne gjør MyXMG, så de er klare her på å hoppe ned når teamfighten, om teamfighten skal starte på, og det er synd å miste så mange rainstacks for Kalista. Men der er de borte, så MyXMG. Og tvunge dem av drag. Kommer de til å prøve å snu og ta den selv, da? Ja, det er jo spørsmålet. Man kan altså som grådig gjøre det, men Quickset er meget lav, så man vet de må true han bort fra teamfighten. Lifting også er tatt en god del damage. Nå her ser på Space, han blir å drepe, men oppfører deg selv da for det. Gjør ikke det, men da kjenner de på lifting da også. Dragon gikk også til MyXMG. Proxy er på smiten sin. Og Timothy. Nei, litt langt fremme. Kan gå til... Nei, oi! Kommer seg ut. Fin bitte. Om jeg skal kalle det en hopp, eller om jeg skal kalle det en drift over veggen. Drift over veggen, ja. Jeg likte den beskrivelsen. Jeg husker ikke hvem det var som beskrev det først. Faktisk det var... Crippola som kalte en drift. Kanskje det er spits? Litt lav. Med en access på min og... Hvis man lurer på noe, så er det jo dankest memer, selvfølgelig, som du kjemper på sånne ting. Lifting som gjør det, men han har slitt litt mer i kampen her, og falt tilbake mot den tidlige aggresjonen til Proxy. Nå har ikke Proxy greid å følge opp aggresjonen helt, men med å vinne teamfighten der på såpass imponerende vis, det var jo Space faktisk som greid å skille seg ut i det øyeblikket der. TVT, sitter alene og farmer med det. Quickset, her er du helt alene, og nå kommer... Ah, han greier akkurat ikke da å plukke passiven til Brown. Ingen concussive blow på det her. Det blir litt rolig moment igjen, blir det sånn etter at Dragon er død. Spesielt i denne fasen å spille. Ikke liksom så mange objectives jeg kjemper rundt, unntatt når... Nei, når det er såpass god, godt med visionen rundt, så det er vanskelig å prøve å komme seg snikende på en lane utenom. Og når du ikke da har noen massive speedboosts med Sivir eller Terrasman of Ascensions på noen lagene, så er det vanskelig å rett og slett skape plays som dreper noen på det punktet her. Så helt rett, det kommer til å rose ned nå de neste par minutterne. Og så er det kun opp til Ploxy da, om han skal greie å skape en 2v2-situasjon. Ved at lifting prøver seg mot en lane, det er da det jeg tror det er håp for å eventuelt få flere kills. Men det kan bli et par rolige minutter nå. Goliden er cirka 800 gull. Ganske lite i forhold til at man ser at det er 6-1 til MyXMG. En god del av det ligger jo i at tårnet blir tatt ned. Så det er jo, man kan si, noen vil si at det er potensielt gull som ligger, står klart på mappet for MyXMG å ta. Men man skal bruke ressursene, man skal bruke både vision og positioning for å ta dem ut, så det ikke er bare å få det gulet. Helt rett i det. Her ser vi også da at duo-kombinasjonen er med å skaffe seg helt med vision-kontroll mot toppsiden. Det er noen som har latt Donzi være alene for så vidt, så Big Fat & Black og Quickset vet at nå får vi fritt spillerom til å prøve sin der. Prøver til og med å få med Donzi, og men Big Fat & Black er ikke med på noen nerver. Ingen Dark Passage inn der heller. Det er litt viktig, altså. Hvis Space vurderer... Nei, tar hele jungle campsen. Så ut man kunne vurdert å rotere ned. For å få en gank med en Quickset og Big Fat & Black allerede på vei tilbake til basen for å få neste set Mycos. Helt rett i. Begynner å nærme seg det midgamepunktet som Kalista er veldig, veldig glad i. Hvordan ønsker du da å se mot et par teamfights også her, TVT? Hvor skade det er ut og viktig. Det er vel begge etter muligheten. Sånn sett, Azir, veldig god champion å ha med for midgame teamfights, om du kan passere deg rundt i en lane hvis du får den muligheten. Plutselig popper det opp et tårn ut fra Azir. Ingenting helt som et lite smak av Shurima, som plutselig dukker opp litt ut av det blå, så kan det nesten føles som en 6-5 teamfight. Eller muligheten av å dytte hardt inn mot det indre tårnet i midlane, for eksempel. Plutselig dukker opp et ekstra tårn i bakkant. Det er at BX3 skaffer seg ganske mye informasjon om hvor pink wardsene til MyXMG er. Den som er til venstre for dragonflyten, den har de pekt seg ut. Så med en gang de får rom til det, så skal de ta den ut. Sånn at de kan i hvert fall prøve å sikre seg en dragon nummer to. Motsetning til sist kamp så har jo
må jeg egentlig bli klart å få en dragon, så det blir ikke like rett for BX3 å få den femte, for det var virkelig bra. Det var da kampen med spiller. De har heller ikke greid å... I forrige kamp, selv om de gjorde det jevnt på kill, så greide alltid BX3 å sikre seg mellom med å få objektivs høyre og venstre. Og de som gjorde bevegelsene rundt, og greide å sikre seg det de ønsket før ting begynte å gå skjeis. Eller i hvert fall ikke helt optimalt da. Men nå, med SMG, de fikk en lille gullet, virket som en helt annen selvtillit, og så kom den inn nå, og det er dem som ønsker å gjøre bevegelsene rundt. Lifting har faktisk satt den lange veien rundt uten å bli sett på Vision, så han snekker seg hele veien om. Slemt ligger bussen her. Av en fight her, og her ser han komme inn, både Shen og Hensis Irelia på veien. Hopper veldig langt bak av Slemt, det er alt for langt. Og da dør han alene. Tårer han fall, men... Ut en der, og skal se Big Bang prøve seg altså mer Jonesy. Slå ned, henta tilbake Axis igjen her, og da er spørsmålet om du egentlig får deg ut, eller det gjør du absolutt ikke. De donerer enda litt mer i Big Fat and Black Blanken. De prøver ned da, Bonti sitter fortsatt fast alene med Tivity. Greier vel. Og da skal vi være tilbake igjen. Forhåpentligvis. Vi håper at publikum nikker litt med til at en av casters er tilbake igjen i full aksjon. I det BX3 tar sin andre dag. Akkurat det de søker for å gjøre, da ser kanskje mot en teamfight også. Merkelig de. De er litt fast merkelig når Axis får av mye skade og så trekker seg ut. Også. Og Space er med å sikre seg fra damage til at de greier å rett og slett stoppe teamfighten i det mest kritiske øyeblikket. Litt utført der, og Space for å hente tilbake. Hvis noen lurer på nøyaktig hva som skjedde der, så døde en kaster-PC-en. Mm. Den som gjorde alt arbeidet til og med. Ja, det er kjedelig når det er kjapphestene som, og Aslan som bare dør. Ikke plutselig en del av oss iblant, men ja, vi har greid å få tilbake opp igjen lyden i hvert fall, så forhåpentligvis no mute, no more. Vi er tilbake Quickset faktisk i samarbeid med Speed greier å ta med seg. Slemp alene, sånn er det når du har en quickset som romer rundt omkring dogsleder. Det er artig egentlig å se både, altså, som Shen, så da rett og slett sier Speed at, nei, vet du hva, nå får supporten komme opp, ok, hjelp meg push, i tillegg til at han også har sendt, oi, ja, får med oss at det er fight der på oss. Enda flere lifting, så vidt prøver å få seg nå, så vidt han faktisk får av Cocoon før han kommer seg unna med livet i behold. Lifting har vært svært gjerne, altså. Der har du de to siste fightsene. Ja, altså, lifting har... Et par av de små knepene, de små detaljene som man faktisk har fått med. Og det er enda viktigere, sånn som nå, når du ligger litt bak, eller har lugget litt bak, i gull. Det er da du ikke kan falle enda lenger med å ikke få til de små kløtsjene. Så lifting er helt enig, belging på den ene kamp. Men når vi ser på, etter de siste setene med kills, stillingen 7-6 fra en ganske stor tidlig ledelse fra MyXMG, BX3 tilbake i ledelsen.
Ja, så absolutt. De har greid å hente seg inn igjen, og jeg vil si fortsatt, de har en komposisjon som mer enn kan slåss tilbake igjen. Sånn sett er det litt vanskelig å torke de to lagene her ja. Mellom hverandre når det kommer til hovedsakelig late game, fordi de slåss såpass jevnt når det gjelder ut til raw damage. Lucian og Victor har en tilsvarende mulighet, om ikke enda litt mer damage å komme ut fra, enn det Kalista og Azir har. Dess lenger fighten foregår, dess bedre vil jeg si det for Azir og Kalista, men det er absolutt mulighet for at den ikke skal være tiltet i favor BX3 av per default, eller MyXG nødvendigvis. Så litt annerledes sånn sett, det er det forrige gang vi synes MyXG så mye bedre ut for 5v5 teamfights, om de kom seg til det punktet. Slemt fanget litt her av lifting, men skal litt til. Blir mer en liten dytt, et lite hei. Lite poke. Jeg har aldri likt pokes. Hvorfor skal du poke noen? Du gjør vondt på noen med å dytte dem i siden for å si hei. Det er jo ikke noe snilt. Jeg er veldig koselig på Facebook. Jeg vet ikke helt. Jeg synes... Du liker ikke Facebook. Ja, det er også sant. Vi skal se da, TVT. Nødt til å drifte seg litt unna. Her er det da Speed som er alene også. Tre mann. Plutselig på han, og hjelper ikke om du springer enda så fort du har når du ikke har flash. Han har et par sekunder faktisk på flash. Der kommer han tilbake. Han har tårnet her også. Han tåler mye, at noen sier. Ja. Prøve å komme under, men... Nei, det går ikke. Og her kommer resten da, BX3. Prøve å nærme seg på her. En liten ward er nok til å skremme de to unna, så... Det blir ikke noe mer som foregår, og... Spenningsbalansen ligger sånn sett i mer enn de to lagene her. Veldig jevnt fortsatt. Ser ut som... kanskje BX3 har tenkt å prøve seg mot mid. Nei. Og jeg tenker tilbake, jeg sørger for at Space ikke kan pushe inn mot tårnet, og... Jeg jo, har jo tatt det mid tårnet selv. Skaper veldig mye rom i junglen til MyXG. Men MyXG er de som har presset nå. Ja, det var helt rett. De prøver å, late, å se på nytt igjen som de slåss litt, litt bakfra, men de prøver seg sånn som der når de skal virkelig da, prøve å fange speed alene. Her skal de igjen de går, prøve å drepe tårnet først. Så får de tatt han unna. Nå begynner speed å bli såpass tanky at det skal mye til for å komme seg igjen og ha noe spesielt med ja, physical damage. Men ingenting er mulig til armor. Kommer Quickset og TVT inn fra bunnen og får dittene opp med Azir-ulten. Ja, spørsmålet er hvilke targets får du først. Når det er fem mann her, så spiller det ingen rolle. Det er kun lifting som ikke tar del i det. TVT får begge de to killsene faktisk. Oppå 4-0 nå. Og der var det en bevegelse som ikke MyXG plutselig var med på. Jeg vet ikke om de ikke så medlemmene der plutselig når det har snudd fra. De hadde kjempekontroll av Vision Awards. Så nå nesten ikke er noe som helst igjen. Med de to nede, så er Baron ganske åpent. Ja, det skjer ikke at noen greier å stoppe den Baron her. Se han ulte inn der, her også i Space. Men da må du være forsiktig, for da har du ingenting å snu når teamfighten faktisk starter noe etterpå. Og nå er de på feil side av, av hjembasen. Hvis ikke de klarer å åpne seg posisjon, så kan de plutselig miste en, kanskje to. Axis springer alene her. Han greier å dra seg over og hoppe på andre siden av jungeren, så får seg løpende ut. Elise med Homeguard på vei ned, men... Spørsmålet nå, Dorsveder. Yep. Det er hva og hvor kommer bevegelsene med Baron Buff. Vel, vi kan regne med at speed beveger seg topp, pushe, som alle kjemper gjøre. Hva får du til å tro det? Nei, har jeg hørt rykte om at han liker å gjøre det. Men også blir det vel kanskje bare å sende ned, sende Kalista for å i hvert fall kanskje prøve å få litt farmbot, ja. Kanskje ikke bare direkte. Man kan jo kanskje prøve seg på å holde hver eneste lane pushe. Du har et par ulike valg når du har Baron Buff. Mm. Enten å dytte samlet tropp, med til og med Global Ultimate fra Shen. Kommer det relegen her mot Slid, men har det så mye armor på... Han tar vanvittig mye, men han har Victor ikke så langt til bakgrunnen. Ser jeg faktisk at Relia venter på å få resistet sine for å hoppe på der også. Shen Space, ingen magical resist. Da skal han ikke lett plukke opp. Men de prøver igjen nå, får med seg midt-tårnet og Space. Litt for langt unna fortsatt, så den går ikke. Der har vi en situasjon der igjen, der MyXG er nødt til å bruke to folk på å håndtere... Speed som pusher toppen, og da skaper de rom til at BX3 kan klare å få andre objectives. Der igjen, nå døde noe Speed, og det er kanskje ikke helt optimalt. Vil helt prøve å holde seg i livet, men allikevel, det ser mentaliteten i forhold til det BX3 prøver å gjøre med en split pusher. Han ser nå prøver han å se etter enda en teamfight her da. Nei, se der, Space må trekke seg. Han ser at bevegelsen kommer for fort tilbake defensivt for BX3, og da leter han videre da. Hvor er neste mulighet? Det er fem medlemmer her fra MyXG, jeg må nevne Speed. Er ikke helt enda, han har Stand United oppe, så full mulighet av han til å komme seg ned her på par korte blanke sekunder. Jeg er på riktig side av Dragon for å se om MyXG klarer å lage rommet. Her går vi Quickset og flasher fram for å prøve å se da, man kan bli plukket ned sammen. Ikke helt skal du ha mer lifting, hoppe inn allikevel. Ikke helt sånn som jeg ønsker det, men Space har gått ned. Det er mesteparten av damage'en faktisk per nå. Og hvis Dante kan dø etterpå, Quickset så vidt får seg unna. Oi, oi. Må være vanvittig forsiktig.
Det er sånn speed, altså det er mulig å prøve å ta med et par medlemmer til, for det er kun speed nesten som springer igjen alene. Det er faktisk kun speed som springer igjen alene nå. Det ser ut som skal være litt for langt fram. Ja, gjør det. Snur på dragen. Snur på dragen, ja. Men flott teamfight. Flott teamfight. Det var, så du så der hvor de recyclet stønsene deres. Altså, absolutt. Men, hvor var det startet? Hvor var det startet igjen? Space på Victor. Litt for langt fremme. Ja, Quickset igjen, som ser muligheten på et MyXMG-medlem. Vi så det skjedde på Speed forrige kamp. Nei, mener på Slemp forrige kamp. Bøyde seg i toppjungeren. Denne gangen så var det Space som kom alt for nærme avtreksfingeren til Quickset. Flasha inn. Rett av ut av posisjon. Ble ikke plukket av med en gang, men lyfte inn. Hoppet opp. Kom ned med spindelvevet sitt og spiste opp den. Spiderlift. Spiderlift. Does whatever a spiderlift does. Det var great. Det må til av og til. Ja, det, du har helt rett. Ingenting er et liv som et great liv. Nå ser de etter Big Fat and Black som er nødt til å hoppe over, men ja, med slowen så skal... Nei, her er en Quickset. Det er kanskje akkurat nok til å trekke seg unna. Gud, Quickset på nytt igjen er med å redde sin other carry. Det der er den beste følelsen i verden med å ha Thresh på sitt lag. Man tror at man er død. Poppy heal. Oi, kanskje jeg dør likevel. Neida, Lantern. Halleluja. Dark Passage. Skulle vel kalt Light Passage. Heaven at noe passage. Så bra kan hete noe så ondt. Det spørs jo fra hvem sin øya du ser selvfølgelig. For slem sin øya så vil det være en dark, dark passage. Jeg ser nå at BX3 har flesteparten av medlemmene sine mid. Kalista på vei også mot mid, mens speed igjen, topp. Ja, for nå kommer spørsmålet. Nå, Barenbuff er ute. Du har fortsatt forholdsvis lenge til du kan ha muligheten til å nå opp og tru med den femte dragen. Det er godt mer enn 10 minutter unna. Det blir opp mot 13, 14, 15 minutter nesten unna før du har muligheten til å tru helt med det. Men du ønsker jo å prøve å bruke den ledelsen du har her på et eller annet vis til å dytte og ser ut som akkurat nå. De ønsker å holde seg mot midlane. Få kjent og få lov til å pushe topp. De har ingen teleport på Irelia, så de har mye mer å tru med der. Så lenge de kjøper tid rundt midlane nå, så ser det ut som det er de ønsker å pushe advantage. Det er en interessant posisjon der man spiller selv med splitter. Så han har både ult og teleport, og han har ikke brukt så veldig mye av det, sånn egentlig. Så det blir sånn dobbelt opp. Kunne nesten som man kunne latt være å gå teleport, så klart det er jo ikke smart ting å gjøre som topplaner i denne situasjonen. Men sånn som han har brukt det, så kunne man nesten har unngått det. Baron, opp om 2 minutter. Ja, det er helt det. Men nå ser man så at nå tvinger de jo Slemp til å møte oppe i lane. Og da har de muligheten her til å skape en teamfight. Om Quickset blir kanskje den viktigste personen for å prøve å tru fram. Når Slemp tilbake hjem, da har de mulighet av speed til å tvinge der inn. Oi, alt for langt fremme. Big Fat and Black. Det er ikke helt sånn som vi vant der. Der kommer speed inn også. Ja, det er greit at han har mye armor, men Space der også har skyt. Og det... Ja, det er kun en Spectre Scout som er med for å prøve å holde han i livet gjennom Space sin massive damage. Og så vil Burst, og det går ikke helt. 2 medlemmer. Helt gratis. Men spørsmålet er hva MyXMG prøver å gjøre ut av det at de fikk blokka av nå. Pushe med en gang tilbake den midlane og den turreten som Siri hadde puttet ned. Kanskje de kan prøve å ta en turret selv. Kan ikke se bort ifra at de klarer det, samtidig som de kan synes de skal bruke det bare til å clear vision og project vision. Det her er unnående å sette alt for langt fremme, de sier. Begge AD-carryene i kampen her ser ut som har problemer med å skjønne at de ikke spiller en Urgot tanky AD-carry. Begge to blir fremme. Quickset igjen da, med fingeren til å virkelig straffe med å nå ut av posisjonen. Du sier Urgot. Jeg sier Mordekaiser. Ja. Tål litt juling den karen der, altså. Ja, tilbake igjen er alle... Absolutt. Alle unntatt Donzi tilbake igjen, men nå blir det en litt rolig periode, mens vi vender på de siste 30 sekundene. Jeg vil ikke si at det er rolig på noe som helst vis, for nå, MyXMG har en ting for seg. De har mye vision-kontroll. De har vanvittig mye vision rundt, Baron spesielt, og de har muligheten etter hvert som de begynner å få seg ut igjen, på kartet ut, opp igjen langs midlane, så har de mulighet til å prøve å få straffet bevegelser som kommer rundt for BX3. For BX3 kommer til å søke mot å få den Baron her, 15 sekunder igjen nede på den. Jeg ser faktisk at de får rydda opp nesten alt av det, så never mind me, MyXMG, de har det tøft med å prøve å få fram, for de må prøve å få vision rundt Baron Pit. Ser jeg, kan nesten garantere at det er Baron BX3 går inn for. Ser Azir pushe inn midwaven før han selv roterer inn mot Baron også, ja. For å se om de starter med en gang, det gjør de. Ikke teleport, det vet BX3 fortsatt. De tar selvfølgelig timeren på den, så de vet at det fortsatt er... Det er vel 30 sekunder, nesten 20 sekunder, så han faktisk greier å springe hele veien gjennom midlane opp hit. Og da kan han snur her, snur de for teamfighten. Slemp
Jeg kommer litt for tidlig inn. Jeg greier å plukke Axis da, men... Jeg tror det var rett og slett bare for å kjøpe tid for Baron. Jo, men han får ikke drept Baron heller. Og da har han mulighet til å snu 5-4. Nå er TVT. Å, han greier faktisk å drifte seg ut derfra, men... Vi flasher etter da, men kommer seg ut. Men der er den perfekte anledningen for BX3 til å snu fra Baron. Straff de medlemmene de greier å taunte ned. Men så snur de ikke. De har ikke en talisman ascension i sånn sett, så det er vanskeligere for dem å nå helt fram, men... Nå går man XMG for Baron. Oi, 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 oi. BX3 roterer rundt fra begge sider. Få se om... Ja, Donzi tar mye skade her også. Blir tvunget til å bruke healen også. Speed står fram. Baron må dem rett av lifting. Litt for langt fremme, og der har du ingen sted å hoppe lifting. Det er 2-5 på toppen. Altså, jeg tvinger av speed ultimaten også da. TVT. Det her er fin dansing fra BX3 imellom sånn sett, og jeg vet han blir plukket med TVT. Dessverre får litt for mye CC rullert mellom seg, og selv ikke han kan holde seg livet gjennom det. Jeg likte egentlig hvordan MarksMG håndterte den situasjonen der. De tok i stedet for å la BX3 kollapse på dem, bevegde seg topp, zona ut de to som kom der, og fikk til og med et kill der som kunne åpne for parent kill. Noe der igjen er det jo fortsatt for mange livet for BX3 til å tørre å gjøre det, men det kunne fort gått veldig galt. Dragon oppe, så det er BX3 vel å gå for noe, men MySMG, de er på jakt. Aha, altså den prøveliften er faktisk veldig lav, så han skal være forsiktig før Space plutselig får mulighet til å burste han rett ned. Han tar ned Quickset i stedet for. Det kan vise seg å være en liten tabbe, for nå da Big Fat & Black er det han som hopper imellom og gjør vanvittig mye damage på de ulike targetsa. Spill kom også inn i to første. Du har ingen sted å løpe, kjære deg. Åh, det var ikke nok damage! Åh, holde seg i livet. Ja, det er tricky, noen som kan. Ah, Big Fat & Black er forresten på vei rundt andre veien, så nei, han har ikke greid å holde seg i livet. Men han kan kanskje greie å burste ned Elise sånn sett her, hvis han er litt... Åh... Nært. Unlucky. Var vel ikke dank nok til å ta ned Mimeren selv. Oi. Det har du vel helt rett i. Big Fat & Black greier å snikke med seg en Red Buff og TVT med en Blue, da er det rett på Dragon. Nummer 4 er nødvendigvis her da, mens Baron fortsatt står og venter. Ingen vil greie å sikre seg med den helt enda. Rem tar en sjansen her i hvert fall til å prøve å pushe inn topp, men... Quickset etter livet nå, han kan vel klare å kjøpe tid for å holde topptårn i livet. Ja, det er Baron nummer to den gangen her, og når du har den fjerde dragonen, da plutselig begynner den Baron å spille mer rolle enn den forrige, for nå har du mye mer anledning til å få pushe av, til å tro med hvor enn du kan være hen på kartet. Du ser også speedet, altså har valgt å gå vanvittig mye armor før han begynner på noen magic resist space. Gjør vondt på speedet, rett og slett, om han... Det er jo sånn sett fordelen med å gjøre det, at du legger på et target som Space egentlig ikke ønsker å drepe. Han ønsker egentlig å smelte ned Azir og ja, Kalista. Det har du rett i sånn sett. Det er et poeng, men det er jo nesten sjeldent da å si at det er såpass lite Magic Resist. Det er kun Spectres og Aegis som er med og hjelper å holde han i livet. Brown har faktisk blitt litt av Billy Power også, med Six som han står og jobber på, så alt teller på når det ikke er noen resistance. Og sant, og sant. Så begge lagene her mid er 5 deltakere fra MarksMG da, mens 3 fra BX3 prøver å hindre dem med å pushe inn, skape rommet som de vil ha for å prøve å ta Baron. MarksMG lurer rundt. Ja, de danser litt rundt. De er veldig redde for Baron, de har veldig mye respekt, men de prøver også å se etter den teamfighten da, om de kan komme seg inn og straffe BX3 eller tilsvarende. Vi har sett tidligere at MarksMG de har slitt litt med å sette i gang teamfights, men de er veldig flinke på å tro og straffe når bevegelsen kommer feil. Når det er BX3 som prøver seg. Og en sånn stil kan så absolutt fungere. Men da må de greie å komme seg frem til å være der. TVT har muligheten til å gi mye poke av på flere av medlemmene her til MyXMG. Ser ut som BX3 kanskje kommer til å begynne på Baron. Ja, de venter rundt. Det er en ganske ok posisjon sånn sett fra MyXMG. De har 3 ulike veier de kan gå gjennom. Vi er på vei inn... uten å egentlig tipe inn heller, og ingen words å se det. Så det vet ikke BX3. De vet egentlig det. De vet at, ok, hun er ikke her alene, hun kommer til å være i bevegelse. Det var etter å ha det pushet. Det er veldig sant. Men Noah da, hvis de bare kjøper tid rundt her, så har de muligheten til å la Shen fortsette ditt inn. Og han har fortsatt både TP og ulten sin. Ja, absolutt. Så man hadde av cooldown egentlig mye. Men da ser de også, det her er litt av utføringen da, når du posisjonerer deg rundt Baron, at da får du muligheten til å gratis pushe deg opp mid. Jeg liker at de ser muligheten her med XMG til å si at Baron, ok, da får vi lov til å dytte rett inn på inhibitoren og få det en gratis i stedet for speed. Kan vurdere om han skal teleporte inn, eller dytte hardt videre inn og bestemme seg for at ok, inhibitor, da skal vi ta inhibitor for inhibitor. For å gi den gratis for Baron, velge å bestemme seg for at ok, vi skal få
såpass mye ut av Baron at det gjør ingenting om vi mister. Speed var litt usikker. Det her er jeg usikker på for Quickset. Du er ganske fort ute av spillet akkurat nå. Kalista så vidt som Kevin får rekkevidde til å hente tilbake igjen Quickset fra død der. Mens det her skjer, Speed. Splitpusher guden i VX3 tar Bothorn og mest sannsynlig inhibitoren der også. Så plutselig så er det godt å være en... Oi, får ikke det? For slemt kommer inn. Teleporter seg på en minion, men har ikke nok damage, tror jeg nok, til å drepe Speed heller her. Speed har ikke nok damage heller til å bare rett og slett ta den inhiben. Men Baron Buffen hjelper faktisk veldig den på. Den ustoppelige kraften mot den utømmelige kilden. Her ser vi imens Space, men ut av kamera, har greid å ta med seg Quickset, som har vært litt for langt fremme, men de kjøper mye tid her. Det at ikke MaxMG kan hoppe rett på speed, og da får han også med seg inhibitoren, så det er inhibitor for inhibitor med Baron Buff over på BX3. Bare det at speed var der nede og pusha gjorde det som kunne vært en usikker og kanskje definerbar jevn trade om til noe som helt klart var til BX3 sin fordel. Absolutt. Skal vi se videre da. Kan de tru videre mot å dytte på en inhibitor til? Eller ikke så lenge Baron Buffen er i fungerende kraft. Den er omtrent halvferdig utprodukter nå, så du har et og et halvt minutt på deg igjen fortsatt, før den skal vise seg helt ferdig, og det er omtrent timingen det er på dragen også. 1.50 er den vi står igjen på klokka for Dragon nummer 5. De ekstra, de har fått muligheten, begge de to kampene her, til å ligge og tru mot den Aspect of the Dragon buffen. Og det ser ut at han skal få lov til å gjøre en gang til. Det er som det er et momentum og et objektiv de veldig godt liker å gå for, og det synes jeg er veldig kult. Det er ikke alle lag som sett like stor pris på. De tar de par første dragonsene, og så blir det litt mindre fokus, men du ser BX3 er på hver eneste igjen. Ja, de er ikke redde for å ta teamfights rundt dragon. Det er absolutt også fan av. Jeg tror det eneste laget som kan minne sånn sett om hvor mye de er villige til å være frem på for å slåss for å få så mange teamfights som mulig tidlig, det er Lions. Det er dem som kan samsvare litt den strategien der med at de også søker veldig ofte i sin stil mot å få mye tidlige, både skirmisher og teamfights, om de har tilgjengelig til å få tidlig 5-5. Det er veldig kult nå når presset begynner å komme seg litt opp i mellom lagene. For en gang skyld er det egentlig ganske veldig lite wards rundt det objektivet som kommer neste. Det er ikke det som bruker å være tilfelle de par siste fightene, men det er en stor fight i midten. Begge supportene sliter litt med å komme seg foran fram. Lifting går veldig langt, får nesten med seg Donzi, han får i hvert fall hentet han ut for fighten med TVT også. Har for mye damage, det blir midlaner som trades for midlaner. Referen. 2 for 1. Axis døde ikke helt i det øyeblikket der, så det er faktisk midlane og jungle for midlane og jungle. Spørsmålet er da, hvem er mest ut av det i situasjonen her? Bare det at space nede gjør plutselig at speed er en mye sterkere kraft i den situasjonen her. Jo, det er sant det. I tillegg så Kalista liker veldig godt dess mindre medlemmer det er tilgjengelig, dess mer, så lenge det ikke er en veldig kraftig CC, så liker Kalista muligheten til å dashe rundt og spille imot veldig mange ulike typer carries. Kanskje ikke AD carry-en til motspilleren, for hvis det er en AD carry som er omtrent likt på items, så ønsker du ikke å ta den direkte fighten nødvendigvis, så, men igjen, Kalista har 2000 gullledelse vis-à-vis Donzi. Absolutt. Mulig til å ta den duellen. Quickset ser etter Donzi. Ikke helt lenger der, ser vi at den begynner å komme tilbake igjen fra de dødes stel. Skal se, Speed faktisk flasher fram for å prøve å ta med seg Donzi der, men ender opp med å ikke treffe helt fram. Lifting nærmer seg veien ned, men speed også er veldig lav. Der ser du triple med én vent, faktisk! Der. Jeg tror samtlige Kalista-spillere plutselig kjenner bordet under seg, begynte å riste litt akkurat der. Å, gode gud, Kalista. Big, fat, and rend. Rended. De ble bare rett og slett bare borte. Ja, det der er definisjonen av delete. Da må jeg si at det virkelig var caster skills der, bygd opp det rundt det at Kalista liker seg når det er få medlemmer, og det så han fikk fokuset ned. Ja, bortsett at vi jo ble satt helt ut av at det faktisk var en venn som, kanskje alle kunne se at her bygget det seg opp, det her skjønte å bli en krise, så må døde alle samtidig. De byttes og så videre, de har faktisk Baron Buff så vidt litt til, så spørsmålet med to medlemmer igjen. Det er vel for lite space, prøve seg! Man får nesten med seg Quickset og Lifting. TBT også helt nede i det røde, men det spiller ikke noen rolle, det er for mange. Og da er det over. Big, fat and black. Når samtlige spillere som begge lag gjør det veldig, veldig bra, da må det en stjerne ut for å virkelig avgjøre de kampene der. MaxMG, de så ikke trusselen helt før det var for sent. Vi så ikke trusselen helt før det var for sent. BX3 tar seieren 2-0.
tar jeg ikke helt feil nå, så kameraet vårt faktisk fortsatt litt ut av spill. Det var fra når PC-en død i sted. Så dessverre ingen kjekk dogsledder å se på den gangen her, men jeg må jo virkelig si vanvittig innsats dag igjen, dogsledder. Imponert. Hvis det her... Ja, så vi snakker om kampene, så hvis jeg sier... Jeg kan ikke snakke om noe det er sånn beskjeden. Ja, det er greit, du skal få lov til å være beskjeden. Men det her satt jeg på nivået. Ja, det er jeg ingen tvil om. I forhold til kampene. At to topplag som slåss om det, vi sa på forhånd med XMG, vi er litt usikre hvordan de kommer til å gjøre det, visste vi de aller beste. BX3 antok vi som forholdsfavoritter, men med XMG, de ga dem kamp. De ga dem fight helt til Big Fat and Black bestemte seg for at det var over, så ga dem en fight hele veien ut. Og game 2, det var så nære for dem at de skulle greie å ta det. Det var det, de hadde en ledelse en god stund da. Med en gang PC-en din døde, så plutselig så var BX3 på igjen. Da var, kjente de presset løsene, noe flere som jeg ikke lenger så på. Jeg har ingen kommentar på om jeg faktisk hadde noe å si med det her eller ikke. Det var absolutt ikke noe påvirkningskraft fra min del. BX3 gjorde det her på helt eget vis, men jeg håper MySG at de ikke er skuffet over å tape til kampen på den måten her, for jeg har spilt to veldig gode game, spesielt game nummer 2. Man begynte å være stolt til å jobbe videre med, se over det som er replays, se tilbake hva var det som begynte å gå feil i vår retning. Laneren våre taper litt midlane, gjorde det veldig mye bedre i game 2 space. Hvordan utnytter du de truslene du har? Jeg vil si at en hedundrende start på TNO-ligaen. Og det til at det var i morgen vi anser den kampen som skal være den jevneste. For i morgen, Celestia Gaming mot Lions. Vår sesongens finale. I første serierunde. Jeg vet ikke om man kan be om en bedre start sånn sett på å få virkelig satt i gang hype enn det igjen. Det er med at Telenor-liga endelig startet opp. For dem som skulle minne på, for dem som skulle sette litt ekstra pris på at BX3 spiller så bra som vi gjør, sånn 90 000 kroner som skal fordeles ut, 95 000 faktisk, som skal fordeles ut mellom topp 3, der mesteparten av det går til førsteplassen som vinner et sponsoriat med Logitech. Alt er gjort mulig av Telenor, Logitech og Expert. Det er bra, nevnt alle som gjør e-sport mulig til å konkurrere og få se på det nivået vi her har. Vi gjør oss ferdig nå med første sending, første runde, BX3, 2-0 og tar med seg 3 poeng fra det her oppgjøret. Eget fornøyd helt sikkert med det. Vi kommer til å se deg igjen i morgen når vi går tilbake igjen på lufta klokka 6. Da er det Lions mot Celestial Gaming. Klokka 18.00, som vi skulle starte i dag. Og vi kan vel egentlig bare si at jeg har vært Julian Dogsett Nash. Så klart, Fearsome Craig Assam Ugen. Wow. Nei, det med unntak av avslutningen her som ble veldig cringe, så har det vært en glede av dere her. Ser dere alle sammen igjen i morgen, da vi er tilbake igjen for mer fantastisk norsk League of Legends. Vi ses da.